Da går vi til sak nummer 9. Det utreden politiske verv Fredesund Pensionistpartiet. Og her det grunnet utflytting da, slik at vi får opprykk til kommunestyret, og at dette tas til orientering i punkt 1, og at man får nytt annet varamedlem for Askers Grønne Venner til formannskapet. Der innstilt, som det fremkommer av protokollen, Solveig Fossum, og også som nytt medlem til Komité for helse og omsorg, Solveig Fossum. Så det slik at vi skal også da ha et nytt varamedlem for Pensionistpartiet til Komité for helse og omsorg. For der går jo da Solveig Fossum inn, som i dag tredje vara, som fast medlem. Og da skal Pensionistpartiet ha et nytt tredje vara. Da har vi sett på listene til Pensionistpartiet at det muligens behov for at de får gjøre en vurdering på å supplere varalisten sin. Men enn så lenge så innstilles Barbara Høling inn på den plassen. Og så får Pensionistpartiet komme tilbake med et eventuelt behov for å supplere varalisten sin senere. Så kan vi formelt gjøre det vedtaket i kommunestyret i kveld. Det noen som ønsker ordet til saken? Det det ikke. Det noen som da går imot innstillingen og da at vi setter inn Barbara Høling til punkt nummer 4? Det det ikke. Da det enstemmig.